Nei, nå må du gi deg, så jeg er jo ikke fornøyd nå heller. Jeg skjønner ikke hva du venter av meg, altså. Faen er det du venter egentlig av meg? Hva er det du venter av deg? Ja. Jeg sier deg jo alt som skjer i min hele mitt liv. Jeg har fortalt deg alt mulig, og det liker jeg venter du mer. Åh, herregud. Faen er det du venter av, dumming.